Stavanger, the most beautiful city in Norway. Værmessig er det en helt vanlig dag i Stavanger. Det er surt og grått, og det regner, og det er ikke noe særlig varmt, og asfalten er bløt. Typisk Stavanger-vær. Det skal det være både i dag og i morgen. Så er det vel litt håp for bittelitt bedre vær i overmorgen. Men ikke sånn at det er noe å juble over, det er ikke akkurat sommeren som kommer. Selv om vi nå har kommet inn i sommermåneden i juni. Ha en best mulig dag i Stavanger. Altså nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres før. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap, folk ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut, du utlover ikke det. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke jul.